La oss se på hvordan brikkene flytter, og hva de er verdt. Vi begynner med tårnet, som flytter så langt det vil. Alle veier rett fram, på siden, ikke på skrå, og kan ikke hoppe over. Hesten, eller springeren, som man sier på fint også, enklest er kanskje å huske at den flytter som en L. Bokstaven L, eller sagt på en annen måte, to fram og en til siden. Og det kan gjøre alle veier, to fram, en til siden, eller en fram, to til siden. Og hvis man da teller opp, så kan man se at hesten, når den står sånn i midten, kan flytte åtte steder. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 mulige felter for hesten, og hesten er den eneste som kan hoppe over. Løperen, derimot, er ganske grei brikke, som tårnet. Den flytter bare på skrå, så langt den vil, og kan heller ikke hoppe over. Kongen, får vi si, er egentlig enda greiere. Den flytter bare én alle veier. Det er en litt treg majestet vi har å gjøre med her. Så den har ingen raske manøvre, men kan flytte én alle veier, men kan ikke flytte et sted der den kan bli slått ut. Så har vi dronningen, som er den desidert beste brikken i sjakkspillet. Den flytter så langt den vil, alle veier, både på skrå og rett fram, rett bakover. Og den flytter da som tårnet og løperen kombinert, det vil si den gjør akkurat som tårnet kan gjøre, rett fram, rett til siden, og i tillegg kan den flytte som løperen. Dronningen er den absolutt beste brikken. Bonden, den flytter bare fremover. Alle de andre kan flytte fremover og bakover, men bonden flytter alltid bare fremover, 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 og håper å komme over til andre siden. Og hva skjer når den kommer over til andre siden? Da kan man faktisk velge en annen brikke, og stort sett så velger man da å bytte til dronning, og få en ny dronning. Og hvis man skulle få alle bønnene over, så kan man da få 8 dronninger, og hvis man beholder den man startet med, så kan man ha 9 dronninger samtidig på brettet. Og det andre som er spesielt med bonden, det er at den slår på en annen måte enn den flytter. Alle de andre slår også, når løperen går på skrå, så slår den ut på skrå, men bonden, den kan ikke slå rett fremover. Her ser vi bonden flytte frem, treffer en av mine bønner, og da kan den ikke gå lenger. De to blir stående, må flytte noe annet. Bonden slår nemlig på skrå. Hvis den kommer sånn, så kan den hvite bonden slå ut. Og hvis det var min tur nå med svart bonde, så kunne jeg slått ut den hvite bonden. Så er det greit å vite brikkenes verdi når vi skal vurdere om en byttehandel er lur eller dum. Bonden, den sier vi er verdt 1 poeng. Den dårligste brikken. Så er det hesten, som er verdt 3 poeng. Løperen, like god som hesten, også verdt 3 poeng, eller 3 bønner. Tårnet, litt bedre brikke, 5 poeng. Dronningen, den klart beste brikken i sjakk, er verdt 10 poeng. Og så har vi kongen til slutt, og den sier vi ikke er verdt noen ting. Og hvorfor det? Det er fordi den kan ikke slås ut, det er ikke lov.